penger, så går vi. Maja, stopp! Alle vet at vi må holde oss unna skogen når det er tåke. Jeg fant den i skogen. Hekseblomster. De blomstrer bare hvert 7. år. Det sies at jeg har vært brukt av hekser før i tiden. Ah! Hva er det som skjer? I natt er jeg en ekte heks. Første film fra Studio Ponoc. Dette er Universitetet i Endor. Den beste hekseskolen i verden. God dag, Maja. Oppdag en ny verden. Det er jo helt fantastisk. Du er et enestående talent. En heks med store krefter. Fylt med hekser og trolldom. I denne verden finnes det visse krefter som aldri lar seg temme. Den jenta har funnet ut hvor blomstene gror. Denne lille blomsten skal forandre verden. Peter! Vi må dra. Kom, Tib! Avsted! Du skal være forsøksperson i mitt viktigste magiske eksperiment. Den jenta kan ødelegge alt. Jeg kan ikke gi opp. Jeg avla et løfte. Vi skal hjem sammen. Alle sammen. Gi meg hånda di! Maja og hekseblomsten. På kino 7. desember.